Det er nå semifinale i 71 grader nord team, og mye står på spill. Ja, så det hadde vært rart om vi ikke fikk litt deilig temperatur. Det gjør vi. Denne gangen signerte Frank og Rikke. Og så kjenner jeg bare at det holder på å klikke for meg. Så går jeg fire skritt til, og så går det greit. Og så klikker det snart for meg igjen. Jobbe, jobbe, jobbe! Vi har jo også våre episoder der vannet renner over. Der vi klikket på hverandre. Hun blir skikkelig forbannet på meg en gang. Kan jeg holde meg? Hold deg, Hanna. Klokke deg! Klokke deg borte! Hold meg, Hanna! Jeg trenger noe hjelp! Ja, kom igjen, da! Hold kjeft, Frank! Hva faen er du, Sla? Helvete, da! Skal jeg hjelpe deg? Gå! Gå, da! Nei, gå! Hva er du med? Jeg klikket på deg! Faen, altså! Ja! Jeg hjelper deg! Nei! Nei! Takk opp! Faen! Jeg pushet jo hele tiden. Jeg prøvde å finne limitsa, da. Til slutt så... Så ble det litt over. Det ble et par eksplosjoner. Jeg skal gå selv. Nei, hva er det med deg? La meg gå selv. Gå ta på flagget, da! Men det gikk heldigvis fort over. 5 minutter etterpå så kom hun bort og ga meg en klem og sa unnskyld. Det var ikke meningen å klikke. Jeg skulle ikke snakke sånn til deg heller. Okay? Du gjorde det jævla bra. Okay? Nå er vi på skuddhold til finalen. Det var ikke meningen å være frem. Nei, det går bra. Så det var bra med oss. Vi kunne blåse ut. Vi har ganske høy takhøyde, og så er vi liksom ikke langsint. Rett etterpå så var vi som normal igjen, altså.